til deg, Gendry. Eller? Rå deg inn i det, fuck. Vent til siden av payloaden. Mekker på high venstre, over dere. Jeg går på high på en igjen, jeg måtte gå ned. Jeg fikk ulten Moira igjen. Jeg bare sparer hver gang til å ultre. Oi. Kommer det på high på en nå? Jeg kutter. Moira på payload, Rein og Roll på payload. Gunny skal løpe opp til meg, vet du. Snakkes. Moira igjen. Ja, da. Flere tilbake oss. Rein opp, Rein. Rein. Ja, det, han har ult, han har ult. Han har så ult, da. Ja, bra. Oh, fuck. Over oss, det. Jeg går med junk rat. Åh, nice. De går venstre side, de går venstre side. Råd og Gengu i hvert fall. Junk rat da, han er lav. Han dør, ja. Du bruker hukke venstre, og da er killable. Han er alene, da er det Junkrat, da er det alene, han har dårlig spawn, han kommer først inn hvis dere... Spud. Dere ser. Men det må jo komme Junkrat til jul snart, eller et eller annet, altså. Ja, men han prøver å posisjonere seg, jeg får tatt high point når han går opp, så. Han har lyst til å ta han fra toppen, tror jeg. Yeah. Han er død. Nei, han skulle ha meg. Ren er halv. Gendry er lav. Nei, igjen. Gendry kom opp på high point, han er igjen. Kom på bakgrunnen. Check out det. Jeg snart takker oss igjen. Orisa, vi har en lapp. Moira, Moira, inn i jail. Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg! Nice. Moira, et par stykker inn i jail. Moira og en til. Jeg roller bak her, ja. Hjelp, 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 hjelp! Rådog er bak chain. Skjør nå. Junkrat er inne i huset på høyre side her. Skjør det. Han er lav, jeg fikk en helix på. Nice. Jeg går bak inn, jeg går bak inn. Junkrat er fortsatt inne her. Han må lade ham. Nei, igjen. Han er inn! Junkrat, inn! Ja, der, takk. Hvor dårlig klipp på meg. Bare opp dere. God morgen. God morgen. God dag. God dag, meg. Råd, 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 råd. Bare, bare halv. Må jeg dø. Tracer, fuck up. Oh my god, det var... Det var game, ass. Jeg kjem. Nice tattoo. Jeg kan ståle den Come on.
fløy bare ut av meg. Once more unto the breach. Look out, world! I'm on a rampage! Hello there! Very hot! Oh yeah, oh yeah! Oh yeah, oh yeah! Look out, world! I'm on a rampage! Ah, boom, my bomb! Ja, det er fint, men... Ja. Jeg hopper ned og... Det er sånn stasen jeg... Åh! Har du solgt det faktisk blir med Genshin her? Ja, jeg vil bare skille meg. Han er bak payload. Bak payload. Ok. Bastion bak payload. Er det? Er det? Han er dritglad. Yeah.
Passer det? Du bare skyter med litt ræva. Jeg må bare kantre, vet du, men det er... Jeg er jævlig sårbar da. Oppe venstre, han så bak på venstre siden oppe. Han så venstre oppe. Han så er der på fortsatt. Han var ikke nærme, han så det, han så fortsatt. Han blir skattet. Ja, Torbjørn. Nice. Han så er der på fortsatt. Bastion. Jeg legger trap for å skyde ut. Bra. Faen, jeg har ikke noe mot. Ja, vi så. Jeg skal ta hele Widow. Han så inn i venstrerommet på payload. Ta og skyte meg. Så går litt lenger sammen, Karl. Jeg har dårlig shot, bare. Kommer Reinhardt også. Oi, sorry. Fuck, ass. Fuck. Har vi rest? Ja, det var to. Nice. Må ikke rest, han da. Nei, oi, jeg gir det. Teleport, ja, teleport. Ja, jeg bare står og spammer. Jeg trodde jeg hadde to, og så klikket jeg til. Så jeg skiftet inn drive. Han så på høyre side, eller noe? Bak oss. I am very dead. Renn igjen, renn igjen. Åh, nice. Jeg har ikke noe skjold. Se meg igjen. Junk på høyre siden, han går opp trappa. Ikke noe, jeg har så dårlig skjold at jeg... Kom igjen, charge, charge, charge. Han regn har muligens duk. Stopp bak oss. Nei, vi tok bak oss. Vekk, jævla. Vi tok bak. Ok, jeg ser det. Prøver å ta to. Ja, to. Main var tok vekk volden, jeg skulle pinne. Widow er bak. Ja, jeg har jo nesten drept den. Bare fokusere på å heal, ja. Jeg kommer til å komme bak igjen. Det er litt tidlig bak det. Ja, tusen igjen på skjoldet. Oh. Skal se det potkene nå, da. Junk, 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 pop it up. Okay. Ja, det var litt artig game på slutten av hvert fall. Hva var det?